Hei og velkommen til en ny Pokémon Evolution video. Jeg skal ta og evolve litt, og jeg har ikke spart opp alt mulig eller farma så mye, så jeg litt spent på hva er det som jeg klarer å evolve. Så jeg tenker at jeg tar og bare blar ned på en lista, og jeg må så klart ta og aktivere en løkkegg, fordi det er veldig, veldig, veldig viktig å aktivere løkkegg. Så da blir den aktivert. La oss egentlig begynne med å bare evolve. Ja, vi kan evolve de større tingene først. Jeg har litt Charmander her. Jeg har litt lyst til å egentlig ta evolve en av den. Så la oss bare ta og evolve den i 553. Det er ikke det beste, men få se hva jeg klarer å få ut av den. Jeg får så mye som, skal vi se, en 934 Charmeleon. Nei, Charmeleon, tror jeg man skal uttale det etter han. Så det er ikke det beste. Jeg tenkte å prøve å bare ta og evolve en Clefairy. La oss trykke på evolving av Clefairy. Jeg har ikke så veldig mange av Magikarp som mange av dere har sett før. Jeg hadde et uheld, så jeg får i hvert fall evolve én Magikarp. Og det er jo bedre enn ingenting, ikke sant? Da ble denne evolvet til, jeg husker alle navnene fordi jeg er ikke så flink på navn, men en Clefable ble denne evolvet til. Har vi råd til å evolve en Cubone? Det har vi. La oss bare ta og slette denne lille her. Og så tar vi og evolve en Cubone i 611, tror jeg det var. Jeg tror jeg ikke har denne her evolvet. Jeg er faktisk litt usikker, så det finner jeg ut. Eller har jeg den, eller har jeg den ikke? Nå er det spørsmålet. Det hadde jeg ikke. Imponerende, imponerende. Da har vi fått den nye Pokémonen, en Marowak, i 1033. Jeg har en Dratini her, eller Dragonair heter det kanskje, den får jeg ikke evolvet. Jeg har en 768 Eevee, det er altså en Eevee på 82%. Så la oss bare ta og evolve den på en helt vanlig måte, fordi jeg er litt spent på hva det kan bli. Ja, jeg fikk ikke sett hva det stod, jeg tror det er Volthånd. Jeg er litt usikker, kanskje jeg tar feil her, det finner jeg veldig ut. Det ble en, Volthånd? Ja, ja. Samme det, om jeg sier feil her, så beklager jeg for det. La oss bare ta og bla fortsatt ned. Vi kan ta en Execute Egg, eller Execute, sånn heter det. Ikke Execute Egg, men Execute, da. Den blir til en sånn der sånn tre. Jeg skjønner ikke helt hvorfor den blir en sånn, så å si, tre. Eller jeg kaller det tre, eller palme, men sånn jeg kaller det. 1833, det er jo ganske greit det. Jeg har en Gengar som er allerede evolvet. Denne her kan vi ta og slette, fordi jeg sparer opp ved å da evolve den til siste generasjonen. La oss også evolve en Goldeen. Og Goldeen blir til en Seeking, så den ikke er så veldig fin, synes jeg. Jeg synes Goldeen er finere enn det Seekingen er. Den kommer i 1385. Jeg har en Graveler her, som da skal evolves neste gang, tipper jeg. La oss blande ned. Skal vi ta og evolve min Hunter. Hunteren blir jo til en Gengar, så jeg er litt spent om jeg får høyere Gengar enn den jeg allerede har. Og det finner man veldig fort ut nå, om den er høyere enn det jeg vanligvis har. Gengaren, den kom i, skal vi se, 1413, så den er jo litt høyere. Da tar vi og evolve den jeg da såkalt kalles en hårball, som er en Venonat. Og jeg er fortsatt spent på hvor høy denne her blir. Den blir i, blir den over 1000, må jeg tro. 1178 ble den. Skal vi se, jeg går litt nedover, jeg har ikke så veldig mye. Vi kan ta en Jingle Buff. Tar vi og evolve Jingle Buffen. Hva er det den blir igjen da?
Blir den til det jeg tror den blir, eller er det noe jeg blander nå? Skal vi se. Det blir en sånn en, ja. Jeg husker ikke navn på den da, så klart, men det er det. Sånn er det. Kan ikke alltid huske navn. 1313. Da var det Jolliton, var det den heter, den andre. Ok. En Kabuto. Skal vi se, i 620 combat power. Nå er jeg spent på om den blir høyere enn den jeg allerede har. Jeg håper på at det kommer en liten oppdatering, at du kan hoppe over denne evolution her, for det er... det tar litt tid, synes jeg, å sitte og se på evolution. Uansett, den kom i 1205, en Kaputops, eller hva den heter. Så den er lavere enn jeg hadde. Ok, da kommer vi til Magikarpen min, som mange av dere kanskje har ventet på. Jeg hadde et uheld. Jeg hadde nesten 700 Magikarp, men jeg klarte å evolve den når jeg skulle transføre en liten en. Så derfor røk de 400. Men jeg har enda klart å spare opp til 1 i hvert fall. I 178 combat power. La oss bare ta og evolve den til en Gyarados. Jeg håper på at denne her kommer nærmere 2000 combat power. Jeg er litt usikker om denne her kommer i 2000, men det er lov å håpe, og det er lov å forhåpentligvis ha litt flaks. Denne her kommer i 1940, det er ganske nærme det. Den fikk en Bite på 6 og en Dragon Pulse på 65, så det er jo ikke verdens beste der da. Kan ta og evolve den jeg har ventet lenge på, nettopp en Vulpix. Fordi Vulpix, den har ikke jeg evolvet. Så la oss håpe på at den her blir en bra evolution. Vulpixen i seg selv er litt søt. Den ligner litt på en Eevee, synes jeg. Litt mindre, kortere ører, men fortsatt søte øyne. Se på den her. Den her var veldig, veldig gul. Og jeg har jo ikke den i pokédekket mitt. Nå er vi et nærmere og fyller opp pokédekket mitt. En Ninetales i 1485. Så vi kan egentlig bare power opp den for mors skyld. Hvor mye kan vi power den opp, tenker jeg. Kan vi power den opp til 15? Ja, oi. Nå vet jeg ikke hva som skjedde med den. Men. Jeg har veldig mye likt. Jeg tenker at jeg skal ta og avslutte denne episoden nå. Ettersom at så blir den veldig, veldig lang. Men uansett, denne metapod ble i 247. Så det var ikke så veldig høy den. Men uansett, jeg håper dere likte denne evolution-videoen her. Nå må jeg ut og farme litt mer, for nå har jeg brukt opp mye candy på ting og tang. Så jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp som jeg pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet til hvordan Pokémon du har fått til, ja, hva er det noe du lurer på. Og har du ikke abonnert, er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!